Yes, halla, hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, eller Nordavinden, og i går så fikk jeg da en melding fra proffen han selv, altså PewDiePie, og spurte da om jeg ønsket å testes hans spill i Youtube-Norge. Jeg sendte melding tilbake og skrev, selvfølgelig kompis, det ønsker jeg å gjøre. Så spillet, det er helt nytt, det kom ut for cirka en uke siden, så vi skal ta og prøve det og kjøre på nå. Og halla, da er vi inne i menyen. Vi er da på PewDiePie's Tuber Simulator. Det er faktisk på norsk også, så det er ganske imponerende. Skal vi se, vi starter med et nytt spill. Lastespill, ok, den er grei. Nå er jeg litt spent på om PewDiePie selv snakker engelsk eller norsk. Det har vært veldig tøft i alle fall. Jeg tror nok mest sannsynlig han snakker engelsk. Eller ikke snakker i det hele tatt, siden det er kanskje norsk tekst da. Hey, how's it going bros? My name is PewDiePie. Ok, halla kompis, halla Fredrik, som snakker på et engelsk, men står på norsk. Ok, det er tøft. Ok, supert, du begynner så fort du, ja. Først, jeg trenger kamera, det har jeg her. Jeg har kameraet mitt rett foran meg, det har jeg. Ok, jeg skal se om jeg sikkert trykker på butikken her nå. Den er greit, vet du. Tilgjengelig med visningene du har fått så langt, ok? Greier for billig folk, men rimelig høres bedre ut. Ok, skal vi se. Rimelig gjenstander. Ok, liten skjør igjen nå. Ja, det er kult. Ok, supert. Er det nå jeg skal lære å lage sånne clickbait-titles som han lager også, eller? Men i svarteste, jeg kan jo ikke ha kameraet mitt på gulvet. Ok, jeg må gjøre sånn da. Ok, kan jeg passe på PC-en da? Ikke den der? Jo, det kan jeg sikkert. Sånn? Nei, ikke der. Nei, Felix, virkelig, der. Ja vel, du er sjefen. Nei, jeg skal ikke ha den der. Skal ikke ha den trykt langt oppe i tunnet på meg. Finally, for real. Let's make a video. Yes, supert, Felix. Da skal du lære meg å lage sånn clickbait-video som du lager, vet du. Supert. Ok, lag video. Veldig tøft. Vi kjører på. Here you can decide what kind of cool video you want to make. You always have 3 ideas to choose from. Satanic message in our anthem. Top new case songs. So funny, I forgot to lol. Ok. Supert, vi kjører på den der. For now, you can only publish 1 video at a time. But if you're smart like me, maybe you can find a way around that later on in the game. You probably won't. Just make sure you keep an eye on what's hot and what's not with a sweet trend indicator. Lekre trendindikatoren, altså det er jo bare å ta på clickbait da, selvfølgelig. Ah, supert, ok. Populært, det er jo ingenting som er populært her, men jeg kjører på med artig. Alle sammen synes det er artig med humor og sånn, det er jo supert. Ok, so funny, I forgot to love, sikkert. Sikkert har jeg glemt å le, jeg vet ikke. Ok, skal vi se. Ja, tusen takk. Ouch, den svei, vet du. Legg krav på videoen for å få subs. Må jeg seriøst klikke på videoen for å få abonnenter? Kødde du? Ok, så den største youtuberen i hele verden lager et spill hvor du må trykke på videoen for å få abonnenter. Er det sånn han kisen her har fått abonnenter, eller? Kanskje jeg må klikke på min egen video? Min nye venn. Her er kompisen min. Hva skal boksen her hete, egentlig? Boksen her tror jeg skal hete pappen. Dumpapp. Kan jeg plass på bordet? Ah, det kan jeg gjøre. Sweet. Jeg er sikker på at du vil bruke 20 seere for å kjøpe gjenstanden. Ok, sikkert, greit. Jeg må... Ok, så jeg bruker... Hvor mange seere jeg får på videoen, altså? Som er penger. Kanskje det er seerne som på en måte er pengene? Jeg vet ikke. I don't know. Maybe. Pause. Time out, bro. Are you telling me I still got more than a couple seconds to wait? Damn, love off, this is ridiculous. It's taking way too long. But... Det finnes en annen måte, ok. Du kan få ting til å sende fortere ved å bruke buks. Det er mer mindre enn internetpenger. Ok, buks, ja. Supert. Da skal jeg bruke en sånn buks for å åpne denne pakken her. Jeg kunne ha... Trykk boksen, ok. Må jeg slå buksene her? Vi mobber igjen. Mobbesirkel. Var det en pappeske inni en pappeske? Kødde du? Fikk jeg en pappeske inni en pappeske? Nei, kødde du? Hva for noen tuller er, Felix? Bare bruk hjernen din. Om greia kom frem, så det... It's time to make some fabulous videos on your own. Probably not as good as mine, but good luck and stay awesome, bro. Jeg liker at den prøver å være hyggelig, men så egentlig er den ikke det. Jeg liker det. Ok, supert, men jeg vil litt... Hva kan jeg gjøre med det pappaskar? Jeg vil ikke ha kane mitt heller, da. Åh, jeg kan flytte... Men jeg vil ikke være jenta. Sånn, nå kan vi se mitt fantastisk ansikt. Men jeg vil ikke være jente, det vet jeg. Det er sånn fy-fy. Og så vet jeg har kane mitt der. Kameraet må jeg flytte. Der kanskje, der. Ok, supert. Skal vi se, nå skal vi ta og lage en video. Vi skal ta og lage Racist Passive Bummer, Virtual Planking, Dreamhouse, Eurobox. Ok, jeg vet jo ikke hva som er populært da, for det står jo ikke oppe her. Men jeg føler alltid at Virtual Planking kanskje. Det høres ganske i alle fall interessant ut. Så lagvideoen tar en del sekunder å gjøre det, så jeg skjønner litt annet på hvordan det spillet her er bygd opp nå, og hva da vi må vente på, hva som tar så lang tid og sånn. Det kommer til å ta mer og lengre tid, jo hvor større du blir på YouTube, og sånn sikkert da mange timer sikkert, jeg vet ikke. Men vi får se. Og herregud, nå er vi ferdig. Jeg fikk 2 flere abonnenter. Ah, super, det er 4 abonnenter. Dæven, jeg begynner nesten å bli større enn PewDiePie nå. Herregud. Ok, så jeg skal ta og lage en ny video. Så før jeg får kanskje LOL Part 2, Honey Badger Don't Give a Bad Rats Go To. Ok, jeg vet ikke hva det betyr. Jeg lager en del 2 her, og så booster jeg opp det der. Vil du bruke boost for å få Edgar til å ha på seg et kostyme mens han hater, mens du ser en reklame og doble visninger for en stund? Ok, da får jeg sikkert noen reklame. Da har jeg sikkert PewDiePie til å tjene penger. Selvfølgelig får det, vet du. Ok, supert. Da fikk jeg 3 nye abonnenter. Det er sweet. Skal vi se nå, kan vi gå tilbake i butikken? Nei, kan vi ikke. Ok, så noe populært nå er det der basketball eller hva enn jeg var. Ok, nå fikk jeg se det som en faen matte. Vi kan få en ny ting, tror jeg. Rimelig gjenstander. Oi. Tuber Passomers. Hva endrer hvordan du ser ut, men ikke hvordan du lukter. Du lukter vondt. Kjøttboller, aha, precis. Ja, det tycker jeg er jättesnyggt. Ok, skal vi se. Må jeg betale penger for å velge hvilken hudfarge? Nei, det synes jeg er så fair, altså. Jeg har ikke betalt penger for... Peng for det, det skjer ikke. Ok, men skal vi se, jeg skal i alle fall ta og customisere meg i alle fall, for jeg ser ikke sånn her ut. Jeg vil ha på meg en sånn super tøff og kul og kjekk trøye. Men, vent da. Skal vi se her nå. Hvordan ser jeg ut? Hvordan ser jeg egentlig ut? Sånn der ser vi kanskje ut. Han er med sleiken, tror jeg. Eller han kanskje Elvis-visen. Nei. Hvordan ser jeg ut da? Er det noen som passer meg jævlig bra her egentlig? Det er egentlig... Jo, den der kanskje, men den kostet 300, det var litt dyrt. Det har jeg ikke nå. Jeg har ikke 300 seere, eller visningssal. Jeg synes den her passer meg bra for nå i alle fall. Nei, kanskje den skallen der. Nei, søren nå. Ikke den. Ok, jeg har ingen valg. Jeg velger den her. Har jo hårfarge. Den er sikkert litt sånn blond. Ok, det er ikke i nærheten egentlig. Men... jeg synes det er bedre enn ingenting, ja. Ok, kostet den der buksen her? Kostet han buks? Ja, men ser det som jeg har buks, eller jeg har bare visninger? Ah, alt koster buks her jo. Aha. Men det har jeg jo ikke da. Absolutt alt i denne butikken her koster faktisk buks. Ok, da skjønner jeg. Sponsorørnleveranse. Trykkboksen. Se på en reklame for å triple belønningen din. Ok, enda en reklame. Jesus Christ, PewDiePie. Du er glad i penger. Ok, nei, men da supert. Da har jeg fått smekka sammen noen videoer. Nå begynner jeg å bli ganske stor. Jeg har en del visninger, og jeg har en del følgere. Det er supert. Vi har også noen skattekatt av noen slag. Bli med meg og skal gå på episk loot. Hvorfor vil jeg dra på altså, en ting i verden som jeg ikke ønsker å gjøre, det er å dra på skatteøk sammen med PewDiePie. Det tror jeg, det vet jeg hvordan heller har gått, da, herre Jesus. Ok, men for her har vi i hvert fall noen kontor her, angi kallenavn, vi skal i hvert fall ha kallenavnet til oss selv. Vi heter da selvfølgelig på YouTube, hva heter vi? Kom igjen da! Tastatur, der da, supert, der kom den etter en halvtime. Ok, hva heter vi på YouTube, hva er kallenavnet vårt? Kallenavnet vårt er Nordavinden. Ok. Ok, ja, men kom igjen da! Kom igjen da! Vil vi ikke bruke noen venns kallenavn? Kan vi ikke putte... Ja, det var sånn... Vennsvenn, dette brukernavnet er allerede i bruk. Hallo, hvem har tatt brukernavnet mitt da? Jeg vil hete Nordavinden på PewDiePie-simulator. Derfor vet jeg et nytt kallenavn. Da tar vi kallenavnet som jeg bruker på alle engelsk spillplattformer, som heter selvfølgelig Northwind med 0. Ok, kom igjen da, vel som heter ikke slå meten, jeg skal ikke til å slå av, vil koble til GameCenter-konto. Nei, jeg vil ikke koble til noen GameCenter, nei, det er shit, det er bare tull, jeg. Logger inn, ok, supert, North Window, vet du, nå er jeg innlaget, det er dritfett, nå begynner jeg å bli stor, skal jeg ta igjen PewDiePie, skal jeg slå han i støvlene, rett og slett skal jeg vise hvem som er bossen i det spillet her, da. Ok, supert, men jeg vil ikke kjenne ut som der, da. Men ok, vi har en oppdrag å produsere 5 middager, besøk 5 rom og spille Puggle 5. Hvordan spiller jeg Puggle da? Hallo? Vi kan jo produsere rommet mitt. Superkul rommet. Ja, men jeg har jo venner. Det er du som ikke har venner. Det er noe teiting. Ok, men siden det var en del av oppdragene våre, så skal vi ta og lage en siste video, som var da min femte siste. Jeg skal ta og kjøre på med virtual planking, siden det er veldig populært, den står øverst der. Så skal vi ta opp det, ta cirka et halvt minutt, så da er vi snart tilbake. Vet du, jeg blir seriøs, og dere ørene der, og dere musikken også, herregud, jeg blir galt i hodet. Ok, nei, men supert, da har vi gjort krav på 4 nye abonnenter, vi har 21 steike, vi begynner å bli stor, herre Jesus. Oppdragene, noen nivå skal ta krav belønning, det er, vet du, supert. Oppdrag ikke død, nytt drøk fyll på, ok. Spill Puggle vet jeg ikke hva han gjør, og nå nivå 2, hvordan når jeg nivå 2 i dere her spillet her. Koble sammen med venner, jeg har sikkert venner, folkens, jeg har sikkert venner. Yes! Åh, så flott! Hold at det 100 er færre, jeg skal gjøre det. Det her er ingen venner her, hvorfor legger du ikke den? Men jeg har jo venner. Ok, nei, men supert. Skal vi se rimelig gjenstående her, så vi kan se på seerantall. Vi har noe glassvinda, vi har... Er det pappekske, eller hva? Er det bord, eller what is this, liksom? Jeg er sikker på å kjøpe en sånn... Ok, nei, men vi prøver på nytt igjen. Skal vi se, jeg vil gjerne ha vinduet egentlig bak meg, men det tenker jeg egentlig kan bli ganske sånn sketchy. Kan vi sette altså, vinduet her, så kan vi få litt sånn natural lys, eller natural lighting. Bare sette her også, eller så kan vi selvfølgelig sette her for å få litt mer sånn stylish utseendet, skal du si. Men for noen så tror jeg faktisk jeg vil ha det her, siden jeg vil ha da naturell lys, som ser ganske bra ut hvis jeg bruker facecam. Der, supert, så kommer en vil sende deg varslinger, ja det kan bare få lov til, selvfølgelig. This isn't your first time. In the ship, you can use the boost up there, you can also play Puggle, don't worry about Maya or Edgar. I throw... Forbehold ikke rapporter PewDiePie til dyrepolitiet, dette er bare et spill. Alle dager. Ok, jeg kan spille Puggle da, supert. Skal vi se, velkommen til Puggle, hvor du kan vinne flotte premier, slik som redusere forsendelsen. Ok, og det er det. Ok, supert. Ok, skal vi se, hoppe igjen der. Ja, supert. Kan jeg gjøre noe egentlig? Det kan jeg ikke. Og jeg vant ikke den. Åh, herregud, og forsendelsen gikk minus 2 sekunder. Aha, ok, supert, ok, vi prøver noe igjen, vi kjører der. Hoppen bare der, og så forhåpentligvis så håper jeg at jeg får en del ting. Hva er egentlig boblene egentlig? Skjønner ikke den boblene egentlig, men vi fikk i hvert fall mat, yes, supert, sweet, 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 sweet. Ok, veldig bra, det her var dritkjedelig. Spill PewDiePie, dritbra. Ok, en ny forsinnelse har omkommet. Trykker på boksen, vi slår den her, mobbesirkel og bank igjen. Og så får vi opp et vindu, nydelig. Vi er level 2, kødde du. Vet du, jeg mestrer spillet her så utrolig bra. Det er helt, så bra. Legg grav på, der får jeg penger, får jeg buksa. Eller bøks, jeg kanskje ikke buksa, men det er bøksetøy. Jeg får buksa, jeg får money, cash flow, ikke sant? Ok, men hva kan jeg gjøre med det? Egentlig jeg vil ta en dum, stygg ting der. Ok, nåbelønning der, supert. Jeg hadde prøvd å anse, men sammen med det, altså, jeg sitter nå på et rom og ikke i en pølsjappe da. Trykk. Jeg vil trykke på den der. Ja! Hva fikk jeg? Jeg fikk en plakat. Ok, den ser sikkert dritbra ut bak veggen min. Bak veggen på... Skal vi se, jeg må ha liksom litt bak, så liksom. Jeg viser show-off litt treningsbil. Jeg er sikker på at du vil bruke... Jeg har ikke så masse. Jeg må kjøpe det, ja. Nei. Ok, kan jeg trykke og låse opp alle sammen? Jeg kan låse opp alle sammen, så får jeg masse stash. Det er nice da. Jeg må fortsatt kjøpe da, det er ikke så veldig kult. Ok, kunnskap til jeg har, vet du hva jeg bryr meg mer om enn lambås og bøks? Kunnskap som egentlig er som ekkelt hjemmesteg. Ok, du prater så jævlig masse, du sier jo du ramser opp hele bibelen til meg, kompis. Trenger ikke jeg. Ok, skal vi se, streaming, visningsboost, visninger. Streaming, subs, mestring, spesialeffekter, bootsted opp der, ja. Visninger på... Skal vi se hva som er populært på... Hva som er populært på tube nå? Det er fortsatt spill. Jeg må jo være flink til spill da. Herregud, der, supert. Der vet du, nydelig, nå vet jeg hva jeg gjør. Ok, lag en ny video av Piranens Ultimate Motivator. Supert, og det tar cirka 1 minutt. Så det tar i hvert fall lengre og lengre tid, jo hvor høyere level og jo hvor flere ganger du gjør det her. Og det blir jo superkult etter hvert, og det blir kjempestort. Og nå får jeg bedre med 18 abonnenter. Steik, ass. Jeg blir svær, ass. Jeg blir svær på YouTube. Det er tøft, ass. Skal se, den ørene tar jeg. Sponsorøren, er det en ny reklame der? Nei, det er 3 bucks. Ja, 3 bucks, men det. Det er nice da. Det er kult. Men i alle fall, vet du, vi har kommet oss et lite stykke nå. Jeg har fått en veldig fin start på spillet. Så hvis du likte episoden her, så har det vært kjempekult om du kunne legge en tommel opp. Det har altså veldig stor pris på, i alle fall om du har gjort. Ta gjerne og kommenter hva du syns om videoen, og ta gjerne og klikk på abonner-knappen hvis du ikke har gjort det fra før av. Så må du ta og følge meg på de sosiale mediene som ligger i linka under i beskrivelsen. Så snakkes vi i morgen med en ny video, så får du ha en riktig fin dag videre. Ok, snakkes da!